så kan vi begynne episoden. Går det bra med deg, Rami? Hva er det som skjer da? Jeg føler meg ikke bra. Ja, du var jo ikke i forrige episode av Jul i Teatergata. Hva er det liksom? I det siste har jeg følt meg litt kjærlighetssyk. Nei. Jo. Men da vet jeg hva vi kan gjøre, Mina. Vi skal mekke kjæreste til deg, Rami! Seriøst? Ja! Herlig drithyggelig, takk. Ok, du fortjener kun det beste av det beste. Åh. Men hvor kan vi finne beste av det beste? Altså, det er jo Kattas selverklarte elite. Skådisene? Ja, jeg tenkte ikke på Eva Blomfelt og kontoret. Åja! Men skådisene funker sikkert også. Ja, men da prøver vi de. Ja, Rami, dette blir kjempebra. Åh, vi sender deg på speeddate med deg. Herregud, så sykt koselig. Ja! Nå ble jeg i godt humør igjen. Ja, men Rami, hva synes du om det? Høres det greit ut, liksom? Ja, altså, det høres jo helt fantastisk ut for meg. Kanskje jeg kan få meg balldate også, liksom? Ja! Dette er jo kjempebra. Men da går jeg og Marie, og så prøver vi å liksom å se om vi finner skuespillerne, så skal vi finne ut hvem av dem som er den perfekte matchen til deg. Ja. Ja! Ja, men da er det ja, klart! Ja, hva er dine beste sider? Jeg er skuespiller. Jeg tror det er at jeg er kul, er hyggelig, veldig smart, ydmyk. Jeg kan rulle med magen da. Det ser jeg på som en ganske sentral egenskap. Jeg er tredjeklassing. Jeg er jente. Jeg er vågal. Jeg har krøllete hår, og jeg er glad i mennesker. Hva er du på utkikk etter i en potensiell romantisk partner? Det er bare noen av dyrkene gode samtalen med lange turer i skog og mark. Nei, jeg må jo si at jeg kun blir tiltrukket av kattejenter på 1,56 med mørkt hår, ellers så blir det bank. Ja, det er jo veldig hyggelig med briller. Kanskje sånn 1,80? I høyde. Jeg ser etter en som kan danse Little Stinker-dansen. Det er ikke så veldig høy krav. Jeg ser bare til Lea, da. At han er hund og krøller. Does this answer your question? No boyfriend? No problem. Det er også for at jeg ikke er så veldig politisk engasjert selv. Så er det veldig pluss at han eller hun er SU-er. Hva er din drømmedate? Det er en tur på fotgården. Vet ikke, å dra på bar eller noe? Det må jo være noe som involverer sex i en heis, da. Hvis ikke så, hva er vitsen her, liksom? Det er å drikke milkshake på Pops Diner i Riverdale. En lang tur i skog og mark. Er det lov å si long walks on the beach? Eller er det litt opplutt? Det er lov. Det er lov? Ok, da går jeg for det. Long walks on the beach. Noe overraskende. Altså kan jeg ikke svare på det spørsmålet. Noe jeg aldri har gjort før. Er du god til å lage mat? Når jeg lager risgrynsgrøt, så synes jeg risgrynsgrøten smaker veldig godt. Men det ender alltid opp med å være sånn tykt lag med noen gul frosse eller stivne greier på bunnen, for jeg klarer ikke å røre godt nok. Men jeg synes smaken er ganske god. Jeg er ikke god til å lage mat, men jeg liker å bake boller, da. Jeg kan ikke lage mat. Så, ja. Hvis jeg hadde klart å lage mat, ville jeg kjøpt vårruller i kantina. Men jeg kan lære meg det, selvfølgelig. Jeg kan lage Toro-suppe og cookies. Jeg var god i teorien i mat og helse, men jeg er ikke fullt så god i praksis, tror jeg. Jeg kan ikke lage mat. Men speilegg er veldig flink til å lage. Ser du på deg selv som en romantisk person? Nei. Nei. Ok. Det var dumt. Jeg kan være romantisk, men sjansen har ikke latt seg utspille enda. Ja, jeg er jo en ganske romantisk type, så i 6. klasse så lagde jeg et brev til trenger ikke si hvem det var, hvor jeg klippet ut
bokstaver fra avisene, og så lagde jeg en kode for hvor han skulle finne meg under trappen. Fant han deg? Ja. Jeg er romantisk. Ja, eller om jeg er det. Jeg elsker det som har med romantikk å gjøre, da. Om jeg er det selv er kanskje et annet spørsmål. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg liker litt å være romantisk. Nei, egentlig ikke. Nei, faktisk ikke. Nei, jeg er veldig lite romantisk, egentlig. Jeg bare nyter øyeblikk, liksom. Men det er jo kanskje litt romantisk, da. Hvorfor er du den mest dateable av skuespillerne? Det er fordi jeg er den eneste tredje klasse-jenten. Og så fordi jeg er single. Fordi jeg er høy og blond. Fordi jeg er helt A4, og det er jo det vi leter etter alle sammen. Ja. Jeg føler egentlig er den minst dateable skuespilleren, men... Ja, skuespilleren er jo søte og alt, og veldig romantiske ser det ut som, men jeg tror ikke det er helt for meg, ass. Ja. Oi, halla. Hvem er du? Kommer du hit ofte, eller? Ja, da tror jeg har funnet meg en bra date, after all. Og ja, moralen er at man bør elske seg selv før man finner en annen å elske. Are over.